Mathias Wilhelmsson, det så bra ut når du skåret tidligere 1-0, men så ender det med tap. Hvordan føles det sitter du i kroppen med nå? Nei, det sier det selv. Det surt. Surt å tape kamp, spesielt på hjemmebane, og så litt ekstra surt når vi taper ved 16. mai-kampen. Så, nei, det ikke noe gøy akkurat nå. Den situasjonen hvor du skårer 1-0, husker du den, så du kan beskrive den? Ja, jeg kaster den ut til Mitch, og han Mitch er veldig flink på sånne små flater og ser mulighetene for andre spillere og spiller med nydelig igjennom, og da har jeg bare sett en mål, så det var veldig godt forarbeid av Mitch og fint mål. Hvor godt er det for deg personlig å score når du får sjansen fra start av? Nei, det er veldig gøy. Det hadde vært enda mer gøy hvis vi hadde vunnet. Det er viktig å gripe sjansen når man får den, men jeg tenker ikke så mye på det nå når vi tappte. På stillingen 1-1 så har du to rimelig store sjanser på begge på heading, hvor det en er keeperredde og en heading utenfor. Hva tenker du om de to situasjonene? Nei, først kanskje grei litt midt på mål, men den var hard heading, men den andre er jeg veldig misfornøyd med min prestasjon der, fordi jeg mister litt balansen, og jeg pleier å treffe i hvert fall målet, men den gikk langt utenfor, så det var veldig god innlegg fra Gersbakk og Paul, så bør jeg gjøre bedre der, så det må jeg fikse neste kamp. Nå har du hatt flere muligheter som indre løper på midtbanen til Rosenborg, men det er vel midtspiss du egentlig vil være? Nei, jeg vil bare spille kamper. Samme hvor jeg spiller, men jeg vil i hvert fall være nærme målet, og så jeg kan komme inn i boks, fordi jeg synes mine kvaliteter er der, og lukter målsjanser. Så hvis det heter indre løper, eller kant, eller spiss, eller hva det heter, bare jeg kan bidra med målpoeng, så da er jeg happy. Men det er vel større sjanse for at du er nærmere målet som spiss enn som midtbanespiller? Nei, det så ikke ut sånn i dag, fordi midtstoppen blir ofte veldig opptatt av spissen Bentner i dag, og to på han, og det er mer muligheter for midtbanen, så alle må bidra med flere mål. Synes jeg i Rosenborg er ansvar for alle, spesielt. Vi må få midtbanen i gang, men vi skaper mange sjanser i dag, så det er en start. Er det typisk at årets første etapp kommer på 16. mai, fotballens festdag i Norge og fullsatt Lerkendal? Ja, det kan man godt si, kanskje. Vi har hatt så mye medgang de siste årene, og har ikke opplevd så mye motgang, så det må vi bare takle og ta som ekte mannfolk og se på det som positivt, så vi kan jobbe enda hardere på trening. Norges nasjonaldag i morgen, 17. mai, da er det mange som kommer til å gå i 17. mai-tog. Kommer du til å gjøre det? Ja, selvfølgelig. Vi må stille opp og representere klubben og gå opp med kassa. Og trenger vi skal ikke gå med henge hodet som losers. Så nei, det er nasjonaldagen i Norge veldig hyggelig, så må vi glede oss til neste kamp, så vi kan vise vår bedre side. Og neste kamp er allerede til helga, hjemme mot Lillestrøm. Er det bra at neste kamp kommer så tidlig? Ja, det er veldig bra. Jeg hater det lenge mellom kampene når vi har en taper. Men det blir en veldig tøff kamp. Og Lillestrøm er litt sårbare nå, men det har et godt lag, så vi må være skjerpet. Det er god stemning på utsiden her av Tromsø-supportere som står og synger. De har god grunn til å feire i dag, men var det fortjent av Tromsø? Nei, jeg synes det ikke var veldig fortjent, kanskje, men vi skårer flere mål enn oss. Vi skaper mye mer sjanser og har mer ball enn half, så hvem fortjener å vinne fotball, det er mange meninger om. Resultat lyver ikke, og tabelen lyver heller ikke, så vi skal telle opp til slutt. Tusen takk og lykke til. Takk for det.